Og der er kampen i gang. Stabæk spiller i sine vakre blå og mørkeblå drakter. Og Kiel spiller i sine røde og hvite hjemmedrakter. Frank Boli blir taklet. Og Boli får ballen. Og Stian Solberg, ja, der er det mål. Der er det mål. Og hvem skårte? Var det Jørgen Hammer, dere? Årets første mål til Jørgen Hammer. Og de tilreisende Stabæk-supporterne jubler. Stabæk i ledelsen. 1-0. Kiel fikk frispark rett utenfor 16-meteren, som de tok en sånn smart variant av. Og det ble et langskudd til slutt, høyt over Jan Kjell i målet, som for anledningen er kaptein. Ok, farlig sjanse til Kongsvinger der. Var nære på at de kunne utlignet til 1-1. Corneren blir det ingenting av, vi får avklart. Og Vegard og Christer Kleiven er i full fart oppover langs linja her. Christer kliner til han tupper, og ballen i retur fra keeper. Boli legger tilbake til Vegard, og det blir litt sånn trangt inn i 16-meteren. Det er litt farlig nå. Og der, dessverre, etter mye fumling og tullball innenfor 16-meteren, så får Kongsvinger et heldig bein på ballen som spretter opp i krysset. Umulig å ta for Jan Kjell. Her kommer Bjarte til Mats, flikker videre til Vegard som mister ballen, men vi er litt sånn, det går fort i lengderetningen, men litt upresist. Det er tendenser til bra spill her. Der kommer, oi oi oi, Kongsvinger kommer alene med Jan Kjell Larsen, som er iskald. Legger seg ned og hindrer ballen i å gå i mål. Henger visst etter 10 sekunder på lyden. Det er jo litt rart i og med at lyd går saktere enn lys, men sånn er det med dataverdenen. Tilbake til Jan Kjell, som da tar LSK-varianten og kliner til. Frispark, de lander litt vondt. Og frisparket går faktisk til Kongsvinger, det var jo spesielt. Og da er de rett i angrep. Dette er veldig farlig, og Jan Kjell hindrer ballen i går mål, og er spilleren som da gjør at vi faktisk har uavgjort, ellers så hadde Kongsvinger gått opp til 2-1 der. 1-1 fortsatt altså. Oi! Mats Stokklien brutalt overfalt bakfra. Det kunne vært politisak. Vi får i hvert fall frispark. Vegard tar frisparket kort til Bjarte Haugsdal. Tilbake igjen. Det er posisjonering i feltet. Der har vi innlegg. Og ballen åpen foran mål nå. Nei.
mange passninger, riktig nok I lengderetning. Vi varierer litt ut på kanten, men innlegget fra Stian Sortebil går rett til keeper. Stabæk biter seg fast på halvdelen til Kongsvinger. Vi prøver oss på kanten, og en kjapp Bjarte kommer seg rundt, og skudd, nydelig skudd. Kristi Kleiven prøver seg på skudd fra innenfor 16-meteren. Dessverre redde keeper, men det var veldig bra angrep av Stabæk. Et verst forsøk på offensivt spill. Bjarni leker Messi. Dessverre får vi et frispark imot. Farlig fra Kongsvinger. Hælsparker utenfor 16-meteren vår og kommer til skudd som blir plassert like over krysset. Bjarte Haugsdal nikker videre til Boli som nære på å komme seg fri og gjennom for skudd. Der får han tilbake ballen. Stabæk I posisjon nå og skudd rett utenfor mål. Kiel får lagt inn og skudd rett utenfor. Relativt greit. Hadde vel håpet. Å, nydelig gjennomspill fra Sortevik til Frank Boli som skyter, tupper ballen rett på keeper. Veldig dårlig utnyttelse av sjansen, men veldig bra fremspill av Sortevik. Selv om alle I Stabæk syns det. Skudd. Fantastisk skudd fra en Kongsvinger-spiller fra hjørnet 16-meteren. Skrur den opp I krysset på lengste krysset, og Jan Kjell Larsen ute av sjanse til å ta skuddet. Så da det 2-1 dessverre. Da kommer det. Det var offside, men ikke I Kongsvinger. Der får de en sjanse. Og da ble det mål igjen. Kongsvinger skårer etter en åpenbar offside-situasjon, dessverre. Da står det 3-1, og da det snart fest her. Nei, vi får se hvordan han ender. Han skal I hvert fall ikke med på corneren som går nå. Og der var Mats Stokkelin, som header den like over mål. Bra corner. Og da, Mats Stokkelin igjen. Hedde like over nå. Nei, det var ikke Mats. Jo, skal vi se. Det var Mats. Da kommer Sortevik på kanten. Og nydelig ball til Frank Boli som sender videre. Og ballen I en lumpe som keeper enkelt tar ned. Erik Benjaminsen opp på kanten, kombinerer fint med Sortevik, som skytter for langt og får frispark riktig nok. 25 meter fra mål. Da kan vi vel tippe at det blir et skudd fra Vegard. Og Vegard skyter. Åh, rett I krysset. Men keeper får klarert, og vi tar returen. Nikker inn I mål, og det var Bjarni Eiriksson denne gangen. Vi reduserer 3-2 I det tiden snart ute. 3-2. Stabæk reduserer. Det ble litt lystere, altså. Der kampen over.
En relativt underholdende kamp. Stabæk åpner best og skårer først. 1-0. Kongsvinger skårer 3 mål. Og vi får et lite trøstemål helt på slutten.